Ça conduit simplement à une concentration. Han kjent som verdens stjerneøkonom, franskmann og genierklærte Thomas Piketty. Han forfatter av det som sies å være tiårets viktigste bok, Capital in the 21st Century. Men den drøyt 6 måneder gamle boka har møtt nedbør fra ledende økonomer. Blant dem professor Ole Hjems Onstad, som gir den internasjonale bestselgeren strykkarakter. Nei, altså han ser på en måte bare en dimensjon. Altså det er det jeg synes så karakteristisk for Piketty, og som jeg synes også gjør at boken hans egentlig kjedelig. Og jeg tror jeg blant de relativt få som har lest hele boken. Piketty tegner et norsk samfunn der verdiskapning en selvfølge, og det eneste problemet Norge har å fordele verdier fra de som har mye til de som har lite. Med andre ord, en kapitalisme med sterk konsentrasjon av økonomisk velstand. Det Piketty hele tiden fokuserer på, det omfordeling. Og det jeg tror Norge nå må fokusere på, det verdiskaping. Altså hvordan skaper verdier. Vi må nå passe oss på at vi har et skattesystem som ikke demper veksten og nyutviklingen i økonomien. Og det har blitt en mye viktigere utfordring for oss nå, når oljen kom på slutt. Ole Hjems Onstad mener at verst ut forslaget til Piketty om å høyne formuesskatten fra 0,85 til forslagsvis 5%. Piketty vil ha 5% formuesskatt. Hvis du tenker deg hva 5% formuesskatt betyr, altså hvis du tenker deg Norges mer velstående mennesker, så betyr 5% formuesskatt, hvis du har 1 milliard kroner, betyr at du hvert år skulle betale 50 millioner kroner i formuesskatt. Jeg tror mange skjønner at 1 million kroner i formuesskatt i uken, for den type personer vil jeg voldsomt.